Jeg vet ikke om det har skjedd noe som jeg ikke har fått med meg. Men sist jeg sjekket, så var det vel ingen parti med et mulig unntak for KrF som og var mer glad i EØS enn det Arbeiderpartiet. Det liksom selve fundamentet som Norge bygd på. Uten det så stopper landet, og av og til får jeg inntrykk når jeg hører ledende Arbeiderpartifolk at EØS det viktigere enn grunnloven. Og derfor så blir det litt rart, synes jeg, når Arbeiderpartiets gruppeleder i kommunestyret i Tromsø, Kristin Røymo, går ut med et kraftig angrep på Høyre-regjeringen for det som skjer med arbeidsgiveravgiften. Dette er historiens største bedrageri, sier jo til avisa Nordlys. Og det helt rett. Regjeringen kunne definitivt ha gjort en bedre jobb med å sørge for at vi fortsatt fikk ha en låg, differensiert arbeidsavgift for mange og flere sektorer enn det nå ser ut at vi får. Men det ikke bare Høyre og FRP som elsker Brussel mer enn de elsker Nord-Norge. Også Arbeiderpartiet sett EØS høyere. Og dette blir det dobbelt moral når Kristin Røymo går ut mot Høyre-regjeringen på den måten hun gjør. Fordi at dette ikke noe som Høyre og FRP vil ha. Kanskje det et eksempel på at Siv Jensen ikke sterk nok til å styre byråkraterne i Finansdepartementet, fordi at departementet vil helst ikke ha unntak fra noe som helst. Men det som selve grunnproblemet her, EU sine fire friheter. Det skal være fri flyt av kapital og alt annet. Det skal være lik konkurranse. Og da må sånne ordninger som den differensierte arbeidsgiveravgiften begrenses mest mulig. Og det derfor, det på grunn av EØS-avtalen at nå flere store og viktige sektorer i Nord-Norge ikke lenger får fritak eller delvis fritak for arbeidsgiveravgiften. Det på grunn av EØS-avtalen at matprisene i Nord-Norge nå kommer til å gå opp. For det at transportbransjen må begynne å betale full arbeidsgiveravgift, og det får selvsagt konsekvensen for hva det koster å frakte, for eksempel frukt og grønt til Nord-Norge. Og det Arbeiderpartiet som innført EØS-avtalen i Norge, til jubel og applaus fra de som sitter og styrer nå. Og derfor kan ikke Arbeiderpartiet ved å bruke sterke ord fri seg fra det ansvaret de også har for det som nå skjer med arbeidsgiveravgiften. Jeg vil derfor utfordre Arbeiderpartiet nå til å være med på at vi i det minste kan utrede alternativene til EØS. Så vi vet hva vi kan bytte ut EØS-avtalen med. Fordi at vi vet jo at det sånn nå, at Brussel bestemmer vel så mye over hva som skjer i Norge som det regjeringen gjør. Og det kan ikke Arbeiderpartiet komme seg unna, uansett hvor sterke ord de nå bruker om det som skjer med arbeidsgiveravgiften. Takk for at du så på. Kommenter gjerne. Still meg spørsmål. Eller si fra hvis du synes det jeg sier fullstendig tåpelig. Det kan jo være. Ha en fin dag!